Neste sesongen så har du hatt en gang til fart og spenning. Du ser at det går bra unna med Vilde. Bare send til dere publikum. Det ikke noe fullkjørelse her nå. Det bare for å vise frem hva premieutdelingen nå i dag. Så det her bare for show og moro. Beste resultatet Vilde har tredjeplass på Rullskogen i 2013. Og vi kommer til å satse hardt fram. Ole Morten Tangen, som første fører til shortline-klassen, kjører på NMK Nordens Sigdal. Her tre år til å ha motorsykkelmotor. 0-100 på 2,6 sekunder, og kortfart på 230 km. Ikke tenkt at det her i gang. Vi ser at det greit. Jeg vil ha sånn at det noen blant kunder. Det lover jo bra det, da har vi sikkert definitivt med Lula som er det. Vi skal ha tilbake, og ganske å gjøre det. Krepen, dere driver med det her. Det skal være venstre, og ganske bra. Nye stinger, tøtt i slagsløy. Så er det mulig å vinne en sikkerhetstur med en av bildene her i dag. For dere som har lyst til, så går det mot i teltet. Det er mulig svarbar. Kjøter et lopp, så kanskje det er. Kanskje litt ivrig. Vi må jo få opp igjen sperre. Da tar vi det før neste runde. Her ser vi altså årsaken til at folk velger å kjøre litt rolig en runde eller to. Får litt varme i dekka, sånn at du tapper ned bremsen av innført svinger. Og også for å prøve å høyse med det. Men da ser vi jo grunnen til at vi setter opp sperringer. Jeg står og følger med. Drifting og så videre. Så kan vi jo se at det bare er ikke ganske tar. Og du skal ha stående større biler, at det begynner å bli litt småtrangt på banen. Det er ikke all verden å gå på. Blir en bil eller rettig. Ganske mye bil som skal ha mer klima her. Kjøre seg inn litt, som alle andre. Og det er jo greit, så vi slipper ut og lapper sperrebånd på hver runde. Eventuelt nye tilkommende så er det altså mulig å kjøpe lån for å vinne en sitte på tur senere i dag. Dere kan også få gratis øreklokker av Sparebanken. Svarte teltet ut i dekket for dere som er interessert i det. Vi kan si det er litt problem med etterhvert her. Det er jo mye som kan gå galt med en bil. Mye tekniske ting som skal funke. Jeg vet ikke om det presser som har vært, at det...
Ja, det er nesten like biler utseendemessig I bretta mi, så da måtte jeg bare finne ut resten her. Her Arjen Mokka, som vi ute på bordet. Jeg ikke tvil om at det bakhjulstrekk på den volden her for. Jeg vil lukke litt for folk som har lyst til å begynne med type sånn bilkjøring med en bakhjulstrekk. Det jo fordelen med bil, så du har jo tatt med dere, som litt småblatt på veien. Og da blir det automatisk litt bedre til å kjøre bil, enn de som vant til å kjøre på kjøret. Det kommer å lukte litt svidd gummi, og da øker frittet ned der. Ja, målflagget oppe for Arne Reistad. Det skal hanteres. Det den hissigste bordet jeg har satt og hørt på en stund her. Her skal det ikke være så lett. Her det bare full slett I første sving. Kjører til full fast der. Ser faktisk at han nesten sterker ut av I flere. Ja, nesten opp til full. Tur inn I depo og få igjen. Nå tror jeg at han har med tre til Nei,
sjåføren over der. Erik Andersen ute på sin siste runde. Da kjører 5 runder altså per fører. Ser att vi går gratis över och får en bil som är väsentligt bättre att köra. Yeah.
Vi skal altså ha flere klasser på denne bra. Flere teknisk info I pausa. Vi gjør et lite intervju med en dreven mann. Thank you.
forskjellige klasser nasjonale og styrestrekere. Klassen som kommer til denne stadion skal flytte denne stadion. Bakhjulsknekk. Dette her kommer til å sladde bra med litt småvått også. Her ser vi som bakhjulsknekk. Det er jo nesten litt kort av oss.
avstander til å virkelig kunne tråkke på med de bilene her, men for all det, kanskje greit at det ikke går noe fort den gjør. Det ikke veldig god vekkeklaring for de bilene her, så dumpete baner nødvendigvis ikke idrett. Kjører jo normalt sett på Storgjørn omtrent. Da sier det seg selv at du kan ikke ha flatt jern over den. Det koster jo tross alt en del penger for å holde styr på en sånn bil. På første forsøk og har siden blitt mer og mer satsing på sponsor Alm Racing Super Enig RR Motor 15 meter styrt og neste meter knakker på hendene og gjør faktisk det. Så dette her virkelig hisse saker. Det vekslig hester de bilene her og her og her. Det så mye krefter i de bilene her, at det så vidt du skal legge stortan opp på gassen, så du trill rundt med en gang. Da du da i tillegg der med det, så blir det ekstra mye. Det mye sagt, som sagt, altså, vant til å kjøre på tørt underlag, så det helt sånn. Men der ser vi hvorfor vi er oppe å puste i sted. De steinene som eventuelt måtte komme ut fra bakhjulet der, dem utgjengelige. Veldig mye bra bakhjulet, selv om det er sånn. Skal det brukes, om det ikke skal brukes opp, så skal det i hvert fall makses helt ut. Jeg vet ikke hvor rødmerkingen på den totalen hans starter, men det i hvert fall helt over. Det stort til luft til starten inn mot avstillingen. Er det ikke den motoren? Men det jo som alltid, det sånn som fullmotoren som gjør det. Så vi kan beskylde inn delen motoren når vi kommer igjen. Litt tidligere i det. Snuller inn i S-kombinasjonen. Thank you.
absolutt ikke sant I det hele tatt. Dette kan da altså vinne en tur som jeg sitter på med Instagram. Så da det bare å vente.
Som barna klare, og Lasse Solvik kommer opp på stadion og sletta. Satt en ny dekk for anledningen, ser det sånn. Så han klister nå. I hvert fall ikke varmesøkene. Her skal det kjøres maks fra første sekund. Tydeligvis ganske greit å ha en ekspansjon når du driver med drifter. En eller annen merkelig grunn så tror jeg dette kan være ganske lønnsomt. Dette litt med ro nå. Vet ikke helt hvorfor, men... Over mål på høyre hastighet på Sander denne omgangen her. Det hjelper å ikke ha rot også. Mye morsommere å rette rundt for denne døren feste. Det litt mer effekt på denne kjønne kjønnepubikken også. Gutta får litt ordentlig varme i dette nå, så det går vesentlig kjøttere på runde 2 og 3. Så neste klasse, som Slåtta, har allerede begynt å ha seg klare dette. Det vildeste. Blir litt morsommere for de gutta her, siden de har vært planen. Se at det som er det kjeste. Men de bilene er slett det uansett, så det er bare å gjøre. Greit med GTF til siden. Nå er det etter alt som løsner under bilen. Da det bråstopp, ja. Det var Ole Morten Kjengen også. Ja, bra å få med seg en applaus når hjem og skru. Er ikke 0-100 på 2,6 sekunder nå? Satser på at det er greit å vende seg rundt før temperaturen har vært ganske god for meg. Bråker bilen for dette. En plate som dekker til motor og driver. Her er bilen å gjøre. Her er flott hjem og styrer. Trøtt utstyr ordentlig.
sparer ikke på noen ting, så kan det ikke gjøre det. Thank you.
fin oppladning, som dere sa. Skal få 500 fra meg. Open the windows.